og velkommen til vlogg mars. Hipp hurra, mars er her igjen. Det er koselig. Jeg hadde egentlig ikke tenkt at jeg skulle gjøre vlogg mars i år, siden armene mine er teit og alt sånt der. Men så begynte de andre som har vært med tidligere og spørre meg om hei, blir det vlogg mars i år? Vi har veldig lyst til å være med på vlogg mars i år. Så jeg bare, ja, ok, greit. Jeg kapitulerer. Så i dag så tenkte jeg jeg skulle snakke om noe som er litt relevant til denne kanalen. Det har seg nemlig sånn at jeg driver og skriver bok for tida. Eller, jeg har skrevet første utkastet av boka. Jeg skal til å begynne å redigere den og finne ut alt jeg må gjøre om. Og skrive på nytt igjen. Og skrive bedre. Putt inn en del scener som jeg vet trengs inn i der, fjern 10.000 setninger som er bortkastet. Så det blir gøy. Det er en fantasybok. Jeg skal ikke snakke så mye mer om boka mi, fordi at det kommer senere denne måneden. Ta det med ro. Men det jeg tenkte å snakke om er hvordan gaming har påvirket skrivingen min, og da spesielt når det kommer til liksom verdensoppbygging, eller hva man kan si på norsk, på engelsk heter det world building, sant? For jeg elsker spill sånn som Skyrim og til og med Minecraft, liksom, for måten verden føles på. For noen av questene i Skyrim kan man vel kanskje si at de er litt sånn der, ferdig, drep en kar, hent en ting, fær tilbake. Det er ikke alltid like godt gjennomtenkt, alle dere storylinene, og du er den utvalgte når det kommer til alle folk, alle grupper generelt. Så det, ja. Men jeg har alltid elsket liksom å rote meg bort i andre sine verdener, og jeg har spilt en god del spill som er på den måten. Og jeg har også selvfølgelig lest ganske mye. No shit. Og jeg har liksom sett filmer og serier og sånn her. Og jeg blir alltid fascinert av liksom hvor masse ideer andre folk kan ha. Og hvordan de får det fram sånn at det ikke liksom bare er her er liksom verden, men her er også hvordan det føles, på et vis. Det er rart å forklare, men jeg blir inspirert av spill. Og jeg vet ikke, jeg skriver fantasy, sånn som Skyrim og Witcher-serien og alt mulig, egentlig, inspirerer meg og gir meg ideer. Det er ikke det at jeg stjæler ideer, liksom. Boka jeg skriver nå er ikke Skyrim nummer to, for å si det sånn. Det er ikke draget der engang, liksom. Men det er noe med å få input. Liksom ting som inspirerer deg, og sånn der. Og selv om du ikke tar en idé og stjæler den, liksom, så blir du fremdeles inspirert, og noen andre sin idé kan få deg til å tenke ut en ting som har med din idé å gjøre, selv om det egentlig ikke er det samme. Det er logisk. Jeg vet ikke helt. Jeg setter opp på kne på gulvet, fordi at av en eller annen grunn så finner jeg det veldig koselig å sette på gulvet når jeg spiller inn de videoene her. Så det er jo fint. Men føttene mine driver å dovne av. Så jeg tror at det er det viktigste tingen når det kommer til gaming for min del, og gaming og skriving da, selvfølgelig. Fordi jeg vet ikke, stories i spill og sånn der, de kan også for så vidt være ganske bra. Det spørs veldig på liksom hvilken type spill det er, men det er ikke alle spill som har både kjempegod worldbuilding og kjempegode stories og kjempegode karakterer og sånn der. De kanskje har bra story og gode karakterer, men ikke så god worldbuilding, eller kanskje har de god worldbuilding, gode karakterer, men ikke god story.
og sånn. Men likevel så får jeg jo ideer til historier og scener og sånn også når jeg spiller. Så, jeg vet ikke. Jeg tror det handler om det å bare få noe nytt liksom inn. Spesielt i de her tiden hvor man er mye hjem og må være hjem. jeg har heldigvis en jobb som jeg kan føre til, så det, ja, der får jeg ut så masse input, kan jeg vel si, på historier jeg skriver og sånn. Men derfor synes jeg det er veldig viktig med både gaming og å se film og serier og å lese, selvfølgelig. Jeg leser veldig mye. Og jeg tror jo at det også hjelper meg, som sagt, men sikkert til å bli en bedre forfatterspire. Tror det i alle fall. Ja. Jeg vet ikke. Denne videoen her føler jeg har vært veldig rotatt. Fordi at jeg egentlig ikke planla noen ting før jeg begynte å spille inn. Og det er tidlig på morgenen. Og jeg hadde problemer med sminken min, for å si det mildt. Selve sminkingen gikk kjempefint. Og så skulle jeg bruke en sånn her finishing spray, eller noe sånt her. Når jeg har kjøpt bare prøv. Og så lukket jeg igjen øynene, sprayet ansiktet mitt. Og så når jeg åpnet, så var jeg helt svart under her, fordi at maskaren var ikke tørr ennå. Så det var gøy. Så jeg kan skylde på det, at det er derfor jeg ser så mørk ut under her, men det er bare sånn jeg er. Så ja. Jeg tror også det er veldig viktig når det kommer til gaming, det aspektet med å faktisk kunne, og der får han, slapp av. Fordi at det er også veldig viktig når man driver og skriver, spesielt hvis man skriver bøker, og faktisk har et ønske om å få de utgitt, fordi at da er det ganske mye press på deg, spesielt hvis du har lyst til å utgi den selv, og ikke gjennom et forlag. Fordi da henger alt på deg, og du må tenke på det økonomiske, og du må få tak i cover, og du må få tak i redaktør, og markedsføring, og hvordan skal man gjøre ditt og datt, og hvordan type bøker skal jeg gi ut. Skal det være e-bøker, eller skal det være, hva det heter? Sånn hardcover books, eller ja, mykhusbøker, eller hva som helst. Skal det være illustrasjoner i dem? Og, ja. Det er veldig mye å tenke på, veldig mye å gjøre. Det krever jo også en god del å faktisk skrive en bok. Det er mye jobb det. Det tar lang tid, i alle fall for meg. og da tror jeg også det er veldig viktig å kunne slappe av, og bare koble ut hjernen sin, og der er spill sånn som Minecraft, for eksempel, kjempefin, fordi at du kan bare sette ned og glemme alt, egentlig. Eller du kan spille City Skylines, for eksempel, som er veldig avslappende, og Prison Architect synes jeg er avslappende, selv om når det blir riots og sånne der type ting, eller hvis en radiator sprenges, litt mer stressfullt, men det går bra. Så jeg tror det også er veldig viktig. Og det her blir egentlig den eneste vloggmarsj-videoen på denne kanalen. Men det kommer til å komme ut 3 videoer til på en annen kanal. Jeg har rebrandet Skammekroken til å bli min nye sånn forfatterkanal, rett og slett. Og grunnen til at jeg gjør det er rett og slett fordi at jeg har lyst til å snakke om boka mi. Jeg har lyst til å snakke om skriving og lesing. Jeg har lyst til å begynne å markedsføre litt. Selv om boka mi er ikke ferdig ennå, for å si det sånn. Og derfor tenker jeg at en YouTube-kanal virker logisk. Spesielt siden jeg ikke vlogger så mye på denne kanalen lenger, så er det perfekt at jeg da kan vlogge litt mer på den kanalen. Så den heter nå mitt ekte navn, også fantasyforfatter, eller noe sånt der. uansett, jeg linker den under den videoen her, hvis dere har lyst til å sjekke den ut. Hvis dere ikke er så interessert i skriving, lesing, fantasy, så er det helt ok. Dere trenger ikke å følge med der. Her kommer det fremdeles videoer. Denne måneden så kommer det ut 2 gaming-videoer. For på grunn av armene mine og sånn her,
så legger jeg ut video annenhver uke nå, på onsdagene. Jeg har fått meg en redigeringsperson ved Javn. Ordet vanskelig, tydeligvis. En redigeringsperson ved navn Jutta. Herregud, hvorfor var det så vanskelig å si? Kan dere forklare meg det? Så derfor så kommer det ut videoer. Det er takket være han. Så han blir å redigere de fleste videoene mine fremover. Og som sagt, det hjelper meg å i alle fall legge ut noe innhold. Jeg tenker fremover så blir det nok mest Hildur-tester, fordi at jeg kan ikke spille inn så veldig lange videoer. Og da tenker jeg at da passer det perfekt med Hildur-tester, så får jeg i alle fall test en del av mine hundrevis av spill som jeg ikke har prøvd. I alle fall for 15 minutter per video. Kanskje det blir noen serier etter hvert, noen sånne miniserier og sånn her, men det, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal kunne gjøre det, fordi at jeg kan ikke spille så veldig, jeg kan ikke bruke mus og tastatur nesten i hele tatt. Så ja, det er som det er. Men det kommer ut innhold her, og det kommer også ut innhold på den nye kanalen. Der blir det litt mer sånn her avslappet forhold. Denne måneden så kommer det jo ut 3 videoer, men måneden etter der så tror jeg kanskje målet mitt er 1 video i måneden på den kanalen da. Det er bare en sånn her side ting som jeg har. men jeg gleder meg faktisk litt til den kanalen da, fordi at jeg har en sånn her kløe etter å snakke om både skriving og lesing og fantasy og boka mi og de andre bøkene jeg planlegger og novelle jeg skriver på. Jeg skriver veldig mange rare noveller. veldig mye med sånne fantasy og science fiction tema. Så hvis du liker den slags ting, fær bort dit. Så er det sånn. Ellers vil jeg si takk for at dere så på, og følg med på sosiale medier og sånn der. Jeg blir å linke de andre sine vloggmarsj-videoer. Det er mange som er liksom samme typen som meg, kan man vel si. Liksom gamere som vanligvis ikke vlogger, men som nå denne måneden faktisk lager vlogger. Og det er jo veldig artig. Så det er verdt å sjekke ut. Og så vil jeg bare si takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste video, når enn det blir. Ha det bra! Hvis du skriver mye, så tror jeg også at det er veldig viktig at... Ja, pusen! Ja! Ja! Ok. Men det går bra.